No, I dropped my keys. Oh. Where's the top of him? Hva er det som skal skje I kveld, Markus? Det fest. Slaskfest. Første fest. Ok. Det hvorfor det så viktig? Du fikk se ordene med. Det greit. Det greit. Okay. Jeg kan si det da. Ja, okay. Det første klassfest. Okay. Du litt spent? Ja. Hva du mest spent på da? Om det mat der.